dette systemet her vil ikke fungere før jeg har en skjerm som jeg ser på. Oi, skjermen er svart, jeg glemte å trykke på knappen. Eller, oi, det er ingen lyd der. Du kan ikke vise lyd på en skjerm, jo, du kan det med en sånn bar som går opp og ned. Så jeg har skrudd på denne her, sant? Er den ladet opp? Så det der systemet vil aldri fungere skikkelig før vi får feedback. Så vi ser hva vi gjør feil. Det er for stor snærdemann, så til umiddelbar feedback, det er viktig i alle system. Lukkete dialoger med naturlig start og avslutning. Ja, hva mener han med det? Jo, et godt eksempel. Når du trykker print i Word, for eksempel, så får du opp et print-skjema. Og så her gjør du alt du kan med print, og trykker du OK. Og da er du ferdig. Du starter det her, det står print i overskriften, du lukker det her. Da er vi ferdig med det som har med printing å gjøre. Så skjema hjelper oss å lage sånne lukkete dialoger. Enkel feilhåndtering. Hvis du finner feil, så skal du hjelpe brukerne å rette opp feil. Og det er selvfølgelig veldig viktig å finne feil, for de feil du ikke finner, de går inn i databasen, og så skaper de problemer senere. Mye større problemer enn det ville vært å håndtere feil. Gjør det lett å reversere handlinger, undo. Den er imponerende god i Word, sant? Du har 100 nivåer av undo. Det er litt vanskelig, for det krever at du programmerer på en spesiell måte. For sånn som du gjør i Word, er at for hver ting du gjør, så genereres det en kommando i en kommandofil. Og når du lager dokumentet, så kjører de hele kommandofilen mot det opprinnelige dokumentet. Kommando for kommando nedover. Hvis du sier undo, så fjerner de siste kommando. Sier du undo en gang til, fjerner de neste siste. Så bare tar de vekk kommandoene. Så du må programmere på den måten at du bygger opp en sekvens. Veldig ofte så gjør det sånn at du oppretter en ny ordre, trykker du OK, så er ordren opprettet. Da kan ikke du trykke undo. Jo, du kan fjerne ordren, men du kan ikke trykke undo. Det er fordi det koster mye å tillate reversering i alle handlinger. Sånn, ta for eksempel at du har en database eller en tabell med 100 poster, og så sier jeg slett alle 100. Skal du tilby en du, så må du lage de 100 et annet sted, for hvis jeg sier en du, så må du kopiere de tilbake til databasen. Så i alle system så er det mulig å reversere, sant? Men det er ikke lett, ikke greit å gjøre det enkelt. Så det er noe som krever veldig mye hvis du skal få til. Men klart, i et tekstbehandlingssystem er det helt uunnværlig. Hvorfor det? Jo, vi forsøker oss frem. Sånn. Vil det bli fint med dette avsnittet hvis det er kursiv? Nei. Hva hvis jeg fjerner dette avsnittet her og flytter det ned dit, og så tar det opp der? Sier jeg, nei, det blir ikke mer nedspart. Undo, undo, undo. Så der er det veldig viktig at du prøver det frem. Men i de fleste datasystem får ikke du lov til undo overalt. Brukeren i kontroll, det betyr at det er brukeren som styrer systemet. Når vi bruker Access, så har vi knapper med events. Sånn, vi klikker på knappen, så definerer vi et on-click-event. Når noen trykker på knappen, skal vi kjøre dette programmet. Da får vi automatisk at brukeren er i kontroll. Så brukerne klikker på knapp, vi gjør noe, kommer tilbake med et svar, og så lukter brukeren og går videre. Hele tiden er det sånn. Det er jo litt sånn i PowerPoint også. Nå står den i ro, så kan jeg spole frem og tilbake. Sånn. Jeg er i kontroll. Han finner ikke på å hoppe. Hvis jeg satt PowerPointen på sånn slide-presentasjon, at han viser hver foil i 10 sekunder, da er ikke jeg i kontroll lenger. Da er det den som er i kontroll. Men i og med at jeg kan velge det, så velger jeg det bort. Sånn. Reduser belastningen for korttidshukommelsen. Av og til så ser du når du er på flyplass eller reisebyrå eller banker, så skriver de ting på en gul lapp, og så går de videre i datasystemet, og så taster de inn det som stod på den gule lappen. Men du kan si at den gule lappen hjelper deg å huske ting, men det er et dårlig brukersnitt. Er det noe du trenger, så bør det være synlig på skjermen til enhver tid. Det legger jeg veldig mye vekt på. Altså, poenget er at hvis du skal gjøre en operasjon, så bør alt som du trenger for den operasjonen ligge her. Her er kanskje felt som du skal trykke på og fylle inn og sånne ting, men alle bakgrunnsdata må være synlige.
Og vanligvis så kopierer de inn i det samme skjemaet som du holder på med. Slik at du har alt du trenger av data for å gjøre operasjonen. Det er viktig. Så det her jeg har hevet på, brukeren skal få all den informasjonen som er nødvendig for å gjøre gode valg. Vi ønsker et effektivt system, minimalisere tastetrykk. Det er ikke bare ved hjelp av shortcut, men også huske hva du har gitt tidligere. Sånn. Du skal ikke oppgi adresse og fødselsdato og telefonnummer hver gang. Du skal ha muligheten for å logge inn for at systemet skal hente det frem fra tidligere. Så det å huske ting er veldig viktig. Trenger du dagens dato, så skal systemet finne frem dagens dato, ikke du skal slippe å slå opp i en kalender. Også en viktig poeng i dag. Hvis jeg kommuniserer med min bank via internett, så skal ikke jeg ha sånn ring oss-melding. Jeg sendte en melding til NAV, fikk jeg tilbake, du må ringe oss. Det er jo tull. Jeg har valgt e-post og kommunikasjonskanal, da skal ikke de forlange en annen kanal. Så du bør kunne gjøre dialogen. NAV er forresten utrolig underlig. Altså, vi har så mye å gjøre, så ring oss. Vi kan ikke ta imot e-mail, vi har så mye å gjøre. Vi kan ikke gi deg et webskjema, for vi har så mye å gjøre. Men det er jo galskap, for webskjema, det trenger ikke de bry en NAV-ansatt. Det er automatisk. E-post er mye enklere å håndtere enn telefon. Hvis kunden beskriver problemet på e-post med alle data, så kan jo en NAV-fyr svare på det der i løpet av 0,5. Og hvis du har datamaskinen som hjelper deg å gi svar, så kan du gjøre det i løpet av 2 sekunder. Og Scandiabanken sier at når de har chat-kanaler, så de flinke operatørene klarer 5-7 chat-kanaler samtidig. Men ingen klarer mer enn én telefonsamtale. Så der sitter du med telefonen, og hvis kunden lurer, i et øyeblikk skal jeg finne frem det der kontonummeret, sant? Og så leter kunden i 5 minutter. Da må du sitte og holde telefonrøret. Hvis det er en chat-kanal, så kan kunden bruke de 5 minutter på å finne det kontonummeret og taste det og sende til deg. Så i det øyeblikket noen sier ring oss, det betyr at de har for lite å gjøre, sannsynligvis, eller så har ikke de forstått hva skal til for effektivisering. Så det viktige det i dag, brukeren skal velge plattform. Hvis brukeren ringer, han må få lov å ringe. Hvis brukeren møter opp personlig, greit nok. Hvis brukeren velger hvem skjema, så bør du gjøre alt via det. Og derfor er det veldig viktig, sånn når du er på internettbanken, og så trenger hjelp, så har du valgt internett, og hjelp, ikke per telefon, det er selvfølgelig chat, er den naturlige hjelpen for en som er på internett. Trykk her, ikke ta opp telefonen og ring, trykk her og få hjelp. Så det er viktig at det er kunden som velger kanal, og da må vi holde hele transaksjonen i den kanalen, i hvert fall så lenge som mulig. Og selvfølgelig er det viktig for bedriften at kunden velger effektive kanaler. Så helst vil de ha dem på internett, på webskjema, og gjøre jobben selv. I verste fall så skal vi ha chat. Vi skal for helst unngå at folk ringer oss, for det er det mye mer kostbart. Og selvfølgelig, personlig oppmøte, da må vi ta teambetaling, for det er dyrt. Og så må vi teste alle programmene for å hindre feil. Og Jakob Nilsen sier at selv med noen få brukere, har du 6 brukere, sier han, finner du 80% av feilene. Har du 15 brukere, finner du nesten 100% av feilene. Så med å teste, så finner du veldig mange feil. Vi skal komme tilbake til eksempler på banksystemer der man ikke har testet. Ok. Så jeg har en hypotese at til tross på at vi har alle muligheter til å lage brukervennlig system, så gjør vi ofte ikke det her hjemme. Det er litt urettferdig, for i Norge så får jeg også se Fjord1 sine sider, men selvfølgelig de utlandske sidene. Hva er det jeg bruker? Jo, det er Yahoo og YouTube og Twitter og Amazon. Det er veldig proffe sider, som har nok litt mer ressurser enn Fjord1 har for å lage websider. Så har jeg sett på da, systemer for forskjellige bedrifter. Og så har jeg valgt toneangivende bedrifter. Jeg har ikke valgt det lille bilverkstedet borte i gaten her, men jeg har valgt sånn som Fjord1, SAS, banker og sånne ting. Så jeg kan ikke gå gjennom alle jeg har valgt. Jeg må se på noe vi skal se på. SAS, Ving, Hurtigruten, Ton, Hotels og Fjord1. En blanding av litt av hvert. Ok, her er det papirbilletten fra SAS. Finn 10 feil. Jeg skal finne 10 feil. Det er en O, og det er en 0.
Det er lett å ta feil mellom O og 0 i tilfeldige koder. Sånn, hvis det står, så sier kontekst at det der er en O. Men hvis det står X, Y, O, O, 23, så vet du ikke hva som er O og 0. Jeg klarte ikke, jeg stod på flyplassen og tastet inn noe sånt. Det var et X i Z, og så var det 25O. Jeg tastet 250. Flere ganger. Og så måtte jeg jo vinke på hun som var der for å hjelpe oss. Og hun tastet oss 250. For du blir tatt av konteksten. Og så etter tredje forsøk som kom på, kanskje det der er en O. Hva gjør vi? Vi unngår å ta med 0 og O. Det er jo, vi har 29 bokstaver å ta av, og vi har 10 forskjellige siffer. Vi bare kutter ut og bruker 0 og O. Og jeg vil si også J og L og en del andre ting der det er lett å ta feil. Og spesielt fordi du kanskje har printet billetten på din printer med din fronttype. Så på noen fronttyper så er de ganske forskjellige. Men på andre er de ganske like. Så det som, og det her lærte vi i 1953 eller der omkring, at vi skal ikke blande 0 og O i tilfeldige koder. Men SAS har enda ikke lært det. Ok, 10. oktober. Sånn skriver ikke vi datoer i Norge. Og det her er en billett som er skrevet ut i Norge. Og da bør den også være på norsk, og det heter ikke 10. oktober i Norge. Det heter 10. oktober, eller forkortet OKT. Dag mangler. Hva er vitsen med dag? Jo, fordi du har bestilt billett til 10. oktober, men du har egentlig bestilt billett til søndag, og så står det mandag 10. oktober, tenk, pokker ta, det er jo søndag 9. reise, sant? Så når du får vite hvilken dag det er, så får du mer informasjon til å takle feil i billetten. For du vet hva dag du skal reise, at du skal reise på en søndag, og så står det mandag, da vet du at du har gjort feil. Jeg ble bedt å holde foredrag i Bergen 10. oktober, eller hva det var. Og så, rett før så oppdaget jeg at hun egentlig mente 10. november. Jeg fikk jo meg en ekstra gratis tur til Bergen, som universitetet betalte. Det var greit nok, jeg kunne bruke den privat. Men hadde hun sagt mandag, så ville jeg sagt, hør her, du, 10. oktober er ikke en mandag. For vi visste jo at jeg skulle få dagen min på en mandag. Så dag er en viktig ekstra informasjon for å ta feil. Hva, det er masse klokkeslett her. Hva er det viktigste? 6:20. Den skulle vært uthevet. Eller kommet først. At flyet går 6:50, det er greit å vite, men det er 6:20 du må være der på flyplassen. Egentlig ikke sant. Det går an å komme litt senere. Men så er det de der Oslo-flyene, de kjører ofte tidlig. Jeg pleier å komme akkurat på sånn last boarding. Av og til så vil Kai Olsen henvende seg. Da har jeg kommet litt sent, men jeg pleier å komme på siste utkallelse. Men så viser det seg at de flyene om morgenen, de drar jo ikke 6:50, de drar 6:50. Så der er det meningen du skal komme litt tidligere. Ok, så jeg kommer dit 6:30 i morgen tidlig. Så har de departure meal. Åja, vi får en målt frokost før vi drar. Nei, det er ikke det det står. Departure, det er der. Meal er der. Det er veldig dårlig skjema. Det er i aller siste instans jeg kjører 2 overskrifter på samme. Så den viktigste tiden står sist. En PC, du får bare lov til å ta med en PC på flyet. Nei, det står one piece of luggage, men hvorfor ikke forklare det? De har jo et svært ark de skal printe det her ut på. Så her er det masse, en elendig laget billett. En bedre laget billett ville fjerne flere feil og fått folk til å møte opp til riktig tid, og at folk kunne tidlig oppdage at de hadde bestilt på feil dag, og så videre. Det er ikke et stort problem, for det er bare 2 flyruter det var her. Men når det er kanskje mange sånne mellomlandinger, da er disse tidene viktige, utheve de viktigste tidene. E-postbilletten, ikke hakke bedre, sånn ser mine billetter ut. Når jeg skal til Stavanger i morgen, hvilken av de 2 her er Stavanger-billetten? Det er bare en måte å finne ut. Åpne den, og se, oi, ikke den, og så åpne den, og hoppe til den, men det kan ligge 10 sånne i denne der e-postlisten min. Som sagt, som jeg sa ble en dag, du mangler, her skulle det stått, fra Molde til Stavanger dato, som minimum. Det gjør Norwegian. For dette her er jo bare visvas. Om det stod visvas her, så ville jeg være akkurat like blank i hodet når jeg sa de her. Jeg husker ikke hva den koden står for.
Så dette er en elendig overskrift, så SAS ikke har forstått det heller. Problemet med SAS er at de har outsourcet IT, så de sitter der med kompetanse på fly og flyvertinner og piloter og bensin og vedlikehold, men null kompetanse på IT, som er egentlig det som er viktig i dag når du har flyselskap. Alt det andre kan du kjøpe hos Røros bagasjeservice eller hvem som helst, men akkurat IT, det er viktig for der du møter publikum. Wing. Vi skal bestille charterfly. Vi skal fortsatt gå alle målene til hvilket land? Hvilket land er Kanarieøyene? Spania. Madeira? Portugal, ja, riktig. Så du får lov å reise med Wing, for du... Problemet er at det ikke er sikkert alle passasjerer. Jeg skal tippe at 3 av 4 nordmenn vet at Kanarieøyene er Spania, mens 3 av 4 nordmenn ikke vet at Madeira er Portugal. Hva er sorene? Portugal det også. Men der begynner vi å gå inn på sånn, de som var gode i geografi. Men du har lyst til å selge billetter også til de som ikke var gode i geografi, så det er selvfølgelig bare tull å ha land. Du må ha reisemål. Madeira. Det vet folk, for folk vet hvor de skal reise til. I USA, så reiste jeg med US Air når jeg bodde i Pittsburgh. Og så, fra stod det by, så skrev jeg P-I-T-S-B-U-R-G. Her er 2 feil. Det skal være en T til, det skal være en H der. Korrigerte de meg? Nei. De oppfattet at jeg mente Pittsburgh, og i neste linje så stod det fra Pittsburgh. Altså, de var ute etter å selge billetter, ikke å drive stavkontroll. Ja? Nei, en kompis han skulle til Moskva, fikk en billett til Moskva. Ja. Ja, Moskva, ja. Ja, det, også, det ser jeg, altså, de har en sånn shortcut. Det er farlig. Men la folk få lov å skrive, men klart, Mos og Moskva er veldig forskjellige, da. Men jeg ser det er en del sånne typer her, som kombobokser, som slår til litt for tidlig. Men Pittsburgh kan ikke være noe annet enn Pittsburgh med 2 H. Så da sier de, ok, han her fyren kan ikke stave, men vi vil gjerne at han skal være flypassasjer sånn likevel, så de aksepterer å selge billetter til folk som ikke er gode stave. Og det er ganske lyrt. Og ikke påpeke, du kan jo pokke at de ikke stave, du har glemt en T her og en H her. Eller sånn som NSB sier, sånn, ukjent stasjon, sant? De sier eksempel, ukjent stasjon Gardermoen, for det heter Oslo Lufthavn eller et eller annet sånt, sant? Og der legger du inn masse synonymer, og åpenbart har USA lagt inn en synonym på det som folk ofte skriver feil. Så de godtar det. Det er ikke verre enn at du sier at om han skriver Pittsburgh med H, rett, P-I-T-S-B-U-R-G-H, P-I-T-T-S-B-U-R-G, så uansett så det er den folk mener. Du bare legger inn en synonymliste. Ok, nå skal vi ta Hurtigruten. Og de har hatt et utall forskjellige bestillingssystem, men de er veldig konsistent, så de oppfyller Schneidermanns første regel. Alle er ubrukelige. Nå skal vi ta et eksempel her, og det her tok jeg i fjor. Av og til, hvis jeg skal ha en hel dag i Trondheim, så tar jeg Hurtigruten som går her om 6:30 om kvelden, nå om vinteren, tar med bilen, kommer til Trondheim tidlig i morgen. Du kan til og med, båten ligger helt klokken 12, så hvis du ikke møter veldig tidlig, så kan du til og med ligge litt lenger, spise god frokost. Kommer du ut, så står bilen på kaja, så parkerer jeg den i Trondheim, og så kjører jeg hjem og møter over. Veldig enkel reise, mye enklere enn å ta fly. Så går jeg på hurtigruten.no for å bestille, og der finner jeg et sånt bestillingsskjema her, som jeg tror jeg får her. Fra Molde til Trondheim, dato, 1 lugar, 1 voksen, bestill nå. Flott, det er jo supert. På neste side. Her står det, ditt søk var fra Molde til Trondheim, 1 voksen, 1 lugar. Jeg får 2 alternativ. Det ene er en person uten lugar. Det er 696 kroner. Det andre er med lugar, 16 000 kroner. Men den tar 8 døgn, så det er altså via Kirkenes.
Er det her fornuftig? Nei. Når jeg skal få Molde til Trondheim, altså, det kunne jo tenkes jeg skulle få Molde til Trondheim via Kirkenes, men da måtte jeg gi et beskjed om det. Men når jeg sier Molde til Trondheim og skal ta med bil, nei, jeg har ikke lyst til å ta bilen min opp til Kirkenes og ned igjen. Sant? Det er en dårlig løsning. Men en, altså, jeg har to alternativer. Ingen av de her oppfyller mitt søk. Men jeg vil i hvert fall ikke ha den. Så jeg trykker den. Jeg må også velge ingen lugar. Og viktig nok så kommer det en lugar. Sant? Jeg må velge denne her. Null lugarløsningen. Og så på neste side så får jeg lov å velge lugar. Den skulle selvfølgelig vært på den første siden. Den her er jo feil, for jeg har sagt. Og så er det sånn. 6,96 lugarpris for en person. Din valgte lugar. Reise ut. Åja, ingen lugar, en lugar. Da begynner vi å bli litt sånn spesinnelig med språket, sant? Det her. Dette er ikke lugarpris, det er billettpris. Dette er lugarpris for en person. Men da har jeg altså billett og lugar. Nå har jeg uspesifisert utvendig lugar. Så komplett håpløst. Så får jeg tilbud om utflukter i Trondheim når jeg skal til Trondheim. Den er ikke lur. Og så har de gitt meg default fødselsdato. Her står det at jeg er født 1. januar 1972. Jeg skrev en kronikk om det her, da sa jeg Hurtigruten. Jeg hadde en sånn reklame med at Hurtigruten gjør deg yngre. Og så sa jeg 22 år er vel drøyt. På en liten tur fra Molde til Trondheim. Altså, du føler ikke det så mye yngre. Tenk å gjøre noe sånt. Og jeg vil ikke se på Nidarosdomen. Men, mitt problem, jeg ville bestille middag, og ha plass til bilen min, og her kommer personopplysning og betaling på neste side. Men, det var en knapp gjør endringer. Det er den eneste muligheten har til å legge en bil. Men, her står det, ditt søk var for Molde Trondheim med en voksen en lugar. Jeg har ikke lyst til å gjøre endringer, det er akkurat det jeg vil ha. Men jeg må da finne ut, siden dette var eneste mulighet, trykke gjør endringer. Så jeg trykker på den knappen litt motvillig, men jeg har jo allerede innsett at Hurtigruten tuller med lugar og hva som helst. På Hurtigruten må du trykke på alt som du kan trykke på, og håper at du får lov å si hva du vil. Og vitterlig, så får jeg lov å legge inn kjøretøy, og så etter hvert også middag. Som sagt, har dere løst det her på eksamen i IB110? Det er mulig å ha klart den, for du har fått E, men ikke bedre. Nett er løsningen for mange i dag, men Hurtigruten tvinger kundene til å bruke telefon. Da kommer du til callcenter i Estland med en som snakker dårlig svensk, som har en elendig internettforbindelse. Så sier hun, i et øyeblikk så skal jeg se om det er ledig. Når det er ledig, sier jeg, for det kan jeg sjekke her. Så jeg måtte fortelle hun, for jeg hadde jo kjapp internett, og hun hadde dårlig internett. Det tok 20 minutter, da klarte jeg å få bestille denne der greien. Jeg fikk da billetten til slutt. Men klart, de inviterer deg til å ta fly, eller kjøre bil, eller gjøre alt annet enn å ta Hurtigruten. Nå har Nordland fylkeskommune sagt at, i en annen sammenheng, at Hurtigruten ikke er interessert å selge sånne korttidsbilletter. De vil selge turistbilletter. Altså, de vil selge til turister som da heter Kirkenes og tilbake igjen. Og det kan være at det er derfor de har et sånt skittig bestillingssystem, så det er nesten umulig å komme igjen. En gang jeg klarte å bestille selv da, så skulle jeg betale, og da hadde jeg en Firefox browser, og da virket ikke kreditkortinformasjon. Og sender jeg en melding til Hurtigruten og sier, du, det her virker ikke på Firefox, det virker på Internet Explorer da. For jeg beskrev tilbake, det beklagde jeg at du ikke fikk betale. Jo, jeg fikk betale, men det var kanskje greit for de å vite at den nettleser som 30% av befolkningen bruker, ikke virker. Men, det klarer ikke de å forstå at det er et problem. Problemet er at det er norske stat som betaler underskuddet. Så det er litt problemet her. At det er liksom et privat selskap,
Men siden staten dekker underskuddet hver gang, så er det egentlig en monopolbedrift. Ja. Her står det hvilket skip fra havn. Det er greit, du kan laste ned ruteplanen her, og du kan sjekke også seilingsplanen for 2013, klikke der, men den virker ikke når det er unntak. Tenker jeg, hør nå her. Ruteplanen er grei. Den virker hele året unntatt i jula. Denne seilingsplanen bør jo virke i hvert fall i jula, men selvfølgelig helst det, men resten av året er det bare ruteplanen. Men altså, jeg vil gjerne vite når Hurtigruten forlater Ålesund. Han kommer der på julaften. Nå tror jeg han blir liggende i Ålesund hele julaften, så går han videre om natten. Men det kunne jo hende du skulle ta Hurtigruten første juledag. Helt umulig. Hele perioden her får ikke du vite noe om Hurtigruten. Og det er jo litt rart, for det er store båter. Og så tenker jeg, er det sånn opp til kaptein? Nei, sier kaptein. Jeg kjenner noen i Måløy, så jeg tenkte å bli her 2 dager før vi drar videre. Og da vil det selvfølgelig være vanskelig å lage en ruteplan. Men det er jo ikke sånn. Jeg regner med at de selv i jula så følger de et visst mønster. Men altså poenget er at datasystemet skal virke i unntakssituasjoner. Det er nettopp da det er viktig. For jeg vet jo at Hurtigruten går her i vinterhalvåret 6:30 fra Molde nordover. Men akkurat i jula så vet jeg at det kan være endringer. Og da er det viktig å gå inn på nett. Men de har altså ingen annen måte enn å ringe båten og høre hvor er du nå. Har du tenkt å komme til Molde i løpet av de neste dagene? Det må du gjøre. Og du vet ikke hva som er båt det heller. Så du må ringe alle de 11 Hurtigrutene for å vite hvem som kommer til Molde. Hvis vi skal lage et godt bestillingssystem for Hurtigruten, hvordan skal vi legge opp det her? Da må vi tenke på hvilke grupper brukere har vi. Vi har turister av forskjellige nasjonalitet, så åpenbart må vi ha engelsk, tysk, fransk, spansk, italiensk versjon, helt sikkert. Så må vi ha et system for de som reiser kortdistanse. Og det er jo ganske enkelt, fordi at Hurtigruten følger en ruteplan, og jeg kunne tenke meg å gå inn og si Molde-Trondheim, og da bør han komme opp med forskjellige prisalternativer. Billett uten lugar, billett med innvendig lugar, billett med utvendig lugar, billett med suite, alt de er ledig. Og så må jeg selvfølgelig, siden prisen øker for hver sånn lugarkategori, så må jeg ha mulighet til å klikke, og så tenker jeg, ja, kanskje det kan være fint med en utvendig lugar. Sånn. Hvordan ser den ut? Så må jeg klikke og få noen bilder for lugaren, så velger jeg kanskje den. Og så sier de at båten går 6:30 fra Molde, da har du anledning til å spise middag og frokost, vil du bestille det. Men du får ikke middag dagen etterpå, for da er du forlatt båten. Men i og med at du kan spise middag den kveld du drar fra Molde, så vil du få med det. Dro du fra Kristiansund klokken 11 om kvelden, så får ikke du tilbud om middag. Det her er jo egentlig veldig enkelt å få til. Det er ikke noe vanskelig, det er ikke noe sånn rocket science, men du bare tenker på hva som behov har passasjerene. Men som sagt, det kan være at de ikke vil selge billetter til sånne som reiser korte strekninger, og derfor så har de et kreppig system. Norske forlag laget noe som heter Bokskya, en sånn cloud-tjeneste som de lanserte for noen år siden, og hvis du da måtte du logge deg inn på Bokskya, så kunne du søke etter, og da måtte du opprette brukernavn og passord, kunne du søke etter en bok, og hvis det var Kappel Dam som hadde den boken, så ble du overført til Kappel Dam, da måtte du logge deg inn på nytt igjen med et annet Lindungssystem, en annen type passord, for så last ned boka. Det virket ikke. Og høyst sannsynlig var hensikten at det ikke skulle virke. De måtte late som de var med inne i den elektroniske verden, men de ville helst ha det bøker på papir. Så det er av og til en underliggende motiv, og det kan være et motiv for Hurtigruten. Thon Hotel, de bør ikke ha noen underliggende motiv. Jeg søker på ikke røka rom. Nå er det sånn på de fleste hoteller i Norge at du får default et rom der det ikke er lov å røyke. Men før måtte du spesifisere. Men det kan jo være at du er en utlending eller en allergiker. Du vil vite om de har det. Da får du null treff. De har altså ikke lagt inn det i systemet. Vi har snakket om søken før. Hvis du søker om økonomistudier, så får du en artikkel på UiO om Ragnar Frisch, som er en kjent økonom, men ikke det du var ute etter. Du var ute etter økonomistudier. Og hvis du går på Molde kommune og søker på badeland, så får du vedtaket om å bygge badelandet. Mens du kanskje hadde forventet å få priser og åpningstider og sånne ting. Hvis du søker etter en robust mobiltelefon på MPX, får du null treff. Hva er feil? De har jo det.
Den här Samsung-telefonen min är i hvert fall vanntett och ska vara lite gasstödsäker. De har telefoner, en Siemens-telefon som är med. De må beskriva telefonen med lite forskjellige ord. Det kan jo hende at den står under vanntett og stødsikker, men robust er et felles ord for det. Så lag synonymer slik at du finner frem til de sidene. Sånn. Og der sier jeg, tenk dere i en fysisk verden. Du går inn på Elkjøp og ser du, du skal ha en litt, den forrige mobiltelefonen min, den druknet når jeg var på fjelltur sist. Har dere en robust mobiltelefon? Skal jeg, kan vi se ekspedisjonen og sier nei. Det vil ikke du forvente. Men det er det du får svar her? Nei. Det ekspeditøren sier, vel, mobilt er robust og robust, sant? Men denne her i hvert fall skal være vanntett. Den kan du bruke under vann, og det vil i praksis si at du kan nok ha den i lommen, selv om det regner uten at den drukner. Sant? Men hvis du mister den ned Trollbergen, så tror ikke jeg at den virker etterpå. Men det kan hende at hvis du mister den ned på gulvet, at den virker. Så de vil jo hjelpe deg å finne det produktet som de har som er nærmest ditt ønske. Men de svarer ikke nei, sånn som MPX gjør. Den her tror jeg Fjord 1 har fikset. Men jeg skal reise fra Vestnes til Molde. Går du inn hit, så får ikke du trykke på vis rutetider. Hvorfor det? Jo, for vis rutetider er disabled. Denne gråtonen, jeg får ikke trykke på den. Hvorfor får ikke du trykke på den? For du har ikke lagt inn dato og tid. Hvorfor lar du ikke inn dato og tid? Jo, for du var fornøyd med det forslaget som stod her. Hvor mange brukere tror de har testet det der på? Hvis du svarer et tall høyere enn 0, så tar du feil. De har ikke testet det hele tatt. Jo da, han som lager systemet har sikkert lagt inn Vestnes som Molde som valgte en dato og klokkeslett. Og da blir den enabled. Men hvis du brukte de for klokkeslett, så hadde du selvfølgelig ikke tastet noe der. Så den skulle selvfølgelig blitt enabled med en gang du sa Vestnes Molde. Jeg tror jeg det var et år før de klarte å fikse det her. Posten, brukervennlig katastrofe. Selv de enkleste opplysningene er vanskelig å finne. Som hva det koster å sende et vanlig brev. Det skulle selvfølgelig stått på forsiden. Alt det er postspråk. Hvis du har en pakke på 20x30x50 cm som veier 2 kilo, må du lete i hele pakkebegrepet før du finner ut hva slags pakke du skal sende. Hvis du går til det tyske eller kanadiske postvesenet, så kan du taste inn 20, 30, 50, 2 kilo, og så får du vite hva som er billigste måte å sende den pakken på. Men posten har snudd på det. I stedet for å løse ditt problem, så forteller de hva de har. Men du er ute etter hva det er billigst. Ja, vi kjører ferdig den. Vi kan ta ikke så mye mer. All informasjon, kurs, forelesning av pensum, øvelseskaper, tidlige eksamener er skjult bak passord. Det er regel. Kun studenter som påmelder kurset får adgang til informasjon om kurset. Ingen andre. Ikke studenter som vurderer å ta kurset. Ikke studenter som utenifra som vurderer å ta studiet. Ikke vi andre lærere som lurer på hva lærte de egentlig i det kurset de hadde i fjor. Ingen mulighet til å få tilgang. Så er det noen MIT, Stanford, Harvard, mange andre, verdens beste universiteter, de legger ut alt på nett. Også gjennom edX. HIMOLDX, her er vi på rett vei. Her har vi endelig begynt å gjort noe initiativ for å legge ut ting på nett. Men universitetet i Bergen og universitetet i Oslo er det ingenting. NTNU har litt grann. Det her er altså offentlige norske universiteter blir utkonkurrert av private amerikanske universiteter. Klart det er viktig at alt ligger åpent på nett. Og det er sånn kvalitetskontroll. Så vi har vist eksempler på mer eller mindre alvorlige svakheter i brukergjennomsnitt. Alle reduserer brukeropplevelsen. Unødvendig tidsbruk. Feil bruker gir opp. Det er noen gode eksempler i Norge. Flytog er bra. Norges automobilforbund. Jeg var imponert at skulle bestille oljeskift og EU-kontroll. Forferdelig enkelt. Tastet inn bilnummer, så fant de meg i registret. Slapp å legge inn telefonnummer, adresse, hele skiten. Så det var utrolig bra. Med masse svake grensesnitt. De mangler en kontinuerlig forbedringsprosess. Det er ikke som de har laget dette grensesnittet, og så er de ferdige med det.
men de må jo hele tiden ta imot tilbakemeldinger fra kunder og forbedre. Tilbakemeldingen blir ofte ignorert. Mulige årsaker av svak kompetanse. Mange har ansatt folk som ikke helt behersker faget. Mange interesse hos ledelsen. Det kan vi forstå litt i offentlige organisasjoner, men i private, sånn som MPX og Tone, må vi være interessert at websiden er best mulig. Liten konkurranse på mange områder. Sant? Ok, det er konkurranse i fergesektoren, men skal du til Vestnes, så kan ikke du reise med andre enn Fjord 1. Men så blir konkurransen hardere. Film, bøker, musikk. Så hvis norske forlag ikke utgir elektroniske bøker, så kan vi kjøpe de fra Amazon. Og det er norske forfattere som utgir bøkene sine på Amazon. Deregulering av nye markeder. EU jobber nå med forenkle moms- og tollbehandling. Vi har en diskusjon om den 200 kroners fri momsgrensen skal økes til 400 kroner. Men alternativet er å ta vekk den 200 kroner grensen og så ha automatisk momsbehandling. Problemet øker til 400 kroner at det blir urettferdig. Hvis du har butikk her i byen og skal selge folk noe til 400 kroner, så må du ta 100 kroner i moms. Mens de som selger fra Sverige eller fra andre land, de slipper det. Men det du kunne gjøre er at alle må betale moms, men du betaler ingenting for å betale moms. Du må betale momsen, men du tar vekk det der gebyret som posten tar for momsbetaling, for du kan automatisere det. EU jobber litt med det. Så vi kan ikke ha dårligere nettsider i Norge enn i andre land, for vi etter hvert begynner vi å konkurrere med andre land. Utdanning er viktig. Vi må bli flinkere. Legge litt mer vekt på human-computer interaction. Tøffere vurdere enn grensesnitt. Disse journalistene, for eksempel denne Samsung-telefonen min, fikk jo terningkast 6. Men jeg skal gi deg en liste på 100 punkter med der han kan forbedres likevel. Som sagt, jeg vil gi deg en terningkast 3. Det er grei nok, det er mye som er bra, men det er veldig mye som kunne vært mye bedre. Og så kjøres skikkelig brukertesting. Og ta tilbakemeldingen fra kunder alvorlig. Så vi konkluderer. Mange norske nettsider og datasystem har mangler, til dels store mangler, sånn som Hurtigruten. Nesten umulig å bruke de. Og det er selv om vi bare vurderer de ut fra disse standardreglene for gode brukergrensesnitt. Noen av feilene, eller mange, kunne vært rettet opp med minimal innsats. Og da, når det ikke det skjer, så skyldes det manglende interesse. Når Fjord 1 bruker ett år på å rette opp den feilen på denne nettsiden sin. Det kan være farlig. Vi konkurrerer med det store utlandet. Da har jeg holdt på lenge, tar vi pause til 17:30. Og så skal vi ta noen eksempler, tenkte jeg, i neste time på det her.